Det er direkte på nyhetskanalen. Hvordan er magefølelsen? Nei, magefølelsen skal man ikke ha, den kan man ikke forholde seg til. Det eneste magefølelsen sier at man ikke skal ha magefølelsen. Hvordan har Erik Jensen nå, hvis han fått bildet? Nei, det klart at han har det ikke enkelt. Han har sittet nå i flere dager og ventet på at noen skal avgjøre hvordan resten av livet han skal se ut. Hva, for å gjenta litt av dette, hvorfor mener du at juryen kun kan komme til den kjennelsen som dere mener riktig? Vi mener at det ikke ført noe bevis i denne saken, at Jensen skyldig i narkotikainnførsel, og da kan de ikke lagrette noe annet resultat. Det vår oppfatning av bevisbildet. Og så har lagretten vært ute i 6 dager til sammen og forholdt seg til dette og vurdert det, og så får vi se hva det kommer frem til. Hva tenker du om at det har tatt såpass lang tid? Ja, det åpenbart at de har hatt mye å diskutere, mye de har tvilt seg rundt, og så får vi se hvordan de konkluderer. Tror Erik Jensen. Så Erik Jensen hadde med seg en bag. Har du fått noen indikasjoner om at han blir pågrepet dersom svaret på skyldspørsmålet ja? Nei, det har vi ikke fått noen indikasjoner på. Hva? Burde du fått det? Nei, det burde vi heller ikke fått. Det til en polititaktisk vurdering. Har Erik Jensen selv tro på frikjennelse? Han selv overbevist om at han vil bli frifunnet. Han den eneste som vet hva som riktig og galt i denne saken. Dersom han blir funnet skyldig i dag, hva slags ankemulighet ser du? Ja, da det ankemulighet til høyesterett i saken, men det noe vi ikke har vurdert enda, fordi at vi avventer noe lagrettens svar. Hva skal du ha, Jon Kristian Elgen? Men kan du si noe om hvordan Jensen har tilbrakt de siste dagene her nå? Han har vært hjemme, blitt varetatt av sin familie og sine nære, og forsøkt å gjøre best mulig ut av det mens man venter. Det klart det ulidelig å bare få beskjed dag etter dag at nei, vi ikke ferdige enda, vi har fortsatt i tvil, vi diskuterer videre. Men var han lett over å få beskjed om at det ble omsider i dag da? Ja, det klart det at han lett over å få en avgjørelse på hvordan hans videre liv skal se ut. Det var et tomt alvor over Jon Kristian Elden her også. Det er en omfattende sak som går mot sin avslutning.